Det er jo veldig stas å få lov å stå her oppe på plattformen og si noe til dere. Og etter det dere har hørt nå fra Alternativmessa, så tenker jeg at egentlig så har dere hørt nok. Og nok å fordøye, men så er denne talen allikevel en del av gudstjenesten. Så jeg håper dere orker 25 minutter til. Jeg tror at alle som står her da, har et, opplever at det er et veldig sterkt ønske om å dele noe fra Guds hjerte. Noe som når deg, og noe som forandrer deg, og at det er på en måte en hilsen fra Gud. Da. Og som ære far, og så kommer oss det gode på en eller annen måte. Hovedoverskriften for menigheten i oktober er jo at Gud aldri forandrer seg. Og det utsagnet det er jo så sentralt at det kunne like gjerne stått som en hovedtekst hele veien egentlig. Det meste har vært i forandring fra tidenes begynnelse. Klima, nå er det også snakk om det som er klima, natur, naturkrefter, mennesker, nasjoner, styresett og så videre. Det har vært i endring så lenge vi har vært mennesker. Og så i tillegg så kommer kanskje det vi klarer å forandre selv. Men forandring er en del av det, og vi forandrer oss. Og den prosessen har jo pågått kontinuerlig fra jeg ble en enhet av eggcelle og en sædcelle, så har mitt liv vært i forandring. Og forandring det er nok så konstant sak og en del av livet. Og alder, det øker jo med tida og årene som går. Tenk at vi blir eldre. Tenk at vi til og med blir gamle. Det er en rar tanke. Men så er det også sånn at noen ganger så kan dette ønske, eller jo ønske om forandring, kan jo komme i konflikt da, med en form for motstand mot endring. Fordi vi er trygghetssøkende og foretrekker det forutsigbare mer eller mindre, for sånn er vi alle. Og et eksempel i vår sammenheng kan jo være når vi bruker ordet vekkelse eller menighetsvekst, for det er jo veldig høyt verdsatt, og det kommer Fred Håbart til å peke veldig på neste søndag. Men forandring i form av nye mennesker å forholde seg til og nye utfordringer kan jo også være en vanskelig sak og som krever noe. Men så deilig det er å være en del av en forsamling og en menighet som er der allerede og som lever i forandring, det synes jeg er et privilegie. Og jeg er veldig glad for det. Selv om jeg også kan kjenne på motstand, så er jeg så glad for det. Og så har vi det vi har hørt nå. Det snakker om det samme. Men påstanden da, om at det er en størrelse som ikke forandrer seg, eller rett og slett ikke kan forandre seg. Jeg skal bruke litt tid på det først før jeg går videre. 2. Mosebok, kapittel 3, vers 13-15. Da sa Moses til Gud, «Sett at jeg nå går til israeliten og sier til dem, «Deres fedres Gud har sendt meg til dere.» Og de så spør meg, hva er hans navn? Hva skal jeg da svare dem? Gud svarte Moses, jeg er den jeg er. Og han sa, slik skal du svare israelittene, jeg er, har sendt meg til dere. Og Gud fortsatte, du skal si til israelittene, Herren, fedrenes Gud, Abrahams Gud, Isaks Gud og Jakobs Gud har sendt meg til dere. Og dette er mitt navn til evig tid. Og dette skal jeg kalles fra slekt til slekt. Denne oppramsingen her av kjente navn, eller kjente ledere i Israel som forholdt seg til Gud, den bruker navn som var kjent så langt i Israels historie. Hadde denne teksten vært skrivet 1000 år senere, så hadde det vært flere navn på denne lista. Da hadde Moses vært nevnt, og David, og din Gud, og min Gud, og han som ikke forandrer seg. Og i en veldig urolig tid, usikker og krevende tid for verden, Europa og Norge, så er det en veldig sterk og trygg tanke at Gud, universet skaper, selv om det også kan være utsatt for slitasje, han hverken kan, og han vil heller ikke forandre seg. Det er konstant. Men fedrenes Gud betyr også mødrenes Gud. Det betyr familiens Gud. Det betyr døtre og sønners Gud, etterkommer av våre sin Gud. Altså noe tidløst og helt uforanderlig. Og Gud er jo ikke bare seg selv. Gud er også Jesus og den Hellige Ånd. Det er det samme.
eller den samme. Hebreerbrevet 1:3. Han en utstråling av Guds herlighet og bilde av hans vesen, og han bærer alt ved sitt mektige ord, og så videre. Men Gud og Jesus og den hellige ånd ikke bare seg selv. Den treenige Gud virkeliggjør seg selv gjennom menigheten, som å forstå som Jesu kropp. Det må vi prøve å unngå. Og den tanken har vi mange skriftsteder som bekrefter. 1. Johannes brev 4, vers 17. For som Kristus slik vi i denne verden. 1. Korinther brev 12, vers 27. Dere Kristi kropp, og hver av dere et lem på han. Og Rombrevet 12, 5. På samme måte vi alle en kropp i Kristus, men hver for oss vi hverandres lemmer. Kropper har med mennesker å gjøre. Og mennesker har med fellesskap å gjøre. Og det hovedpoenget mitt i kveld. Og da skal vi se en liten videosnutt på 2,5 minutter. Den har dere sett før på, for en 2-3 år siden. Da var det Elisabeth Fidje som brukte det til teksten sin. Et tall på jorden. Du tilhører en flokk. Bry deg om flokken din. Går det an å være et jeg alene på kloden? Kjenn etter selv. Hvem, hva, hvor var du hvis det ikke fantes andre mennesker i din verden? I Shakespeare samlet det et berømt sitat. To be or not to be. Det feil. Han burde sagt to belong or not to belong. Du ikke et fremmedlegeme på jorda. Du blir fellesskapt. Du den du gjennom 1 million møter med andre mennesker opp gjennom livet. De former ditt liv, dine verdier, dine meninger. Vær med og skap rause, trygge flokker, hvor de rundt deg får oppleve at tilhørighet bedre enn å pille navlelo i en rom. Mennesker har mange flokker. Skolen, arbeidsplassen, landet, menneskeheten, naturen, ånder og guder. Den nærmeste flokken likevel familien. De få som står deg nær, dem du gladest i, og reddest for og sintest på. Det denne flokken som danner livets grunnmur, som gir eller ikke gir kjærlighet, trygghet og mot til å være deg selv. Mange ønsker seg inn i den norske flokken, hvor rike og fattige, de med andre kropper og livsstiler enn de prektige, de som ikke lønnsomme, folk med alle slags guder, de friske, syke og uføre, de gamle unge, alle har de en naturlig plass i den norske flokken. Hører dere, vi lengter etter å være en del av en flokk av ufullkomne skapninger, ikke en flokk av glansbilder og overmennesker. Alle her en del av noe, og vi kommer fra noe. Og allerede fra fødselen så ble vi påvirket. Vi var allerede påvirket da vi ble født av omstendigheter både inni magen og utenfor magen til mora vår. For vi følsomme mennesker alle sammen. Og til tross for mye ufullkommenhet og skrøpelighet så vokser jo de fleste av oss opp under greie vilkår og blir nok så brukbare mennesker. Og for noen av oss så kan jo starten og fortsettelsen være ganske katastrofal, og det setter jo sine spor. Vi blir til, og vi formes, sier Per Fugli her, av møter med andre mennesker som påvirker oss. Og så snakker de om flokken, eller mange flokker. Familien kjerneflokken, sa han, men jeg har flere flokker å forholde meg til. Jeg har jobben.
Ja, venner og menighet, kanskje dem dekker det aller meste, og det et par av dem jeg tenker å bruke litt tid på nå I kveld. Jeg begynte med slagordet at Gud ikke kan forandre seg. Og Gud skapte jo mennesket sitt bilde og til et naturlig fellesskap med seg selv. Og vi kan kalle det Guds flokk. Og idyllen ble jo ødelagt da mennesket gikk sine egne veier, og fellesskapet måtte bli ødelagt da. Men fra da av, men egentlig lenge før det, så hadde jo Gud en plan om å samle flokken igjen. Og jeg synes det besøk vi hadde her for et par uker siden, han Rob, uttrykte det utrolig bra. Han beskrev frelsen som å komme hjem der vi egentlig kom fra, opprinnelig. Det synes jeg utrolig godt sagt. Alle tilhører vi utgangspunktet Gud. Det der vi kommer ifra, og det der vi hører hjemme. Og forkynneren 3.11 sier det sånn, alt skapte han vakkert I sin tid, og så evigheten har han lagt ned I mennesket. Men de fatter ikke det verk som Gud har gjort fra først til sist. Så forkynneren, altså Salomo, oppsummerer det ganske presist. Vi lengter alle etter å komme I kontakt med det vi egentlig kommer ifra. Og sånn som dere så her og hørte her, alle folka som innom alternativmessa, alle de tusen som innom der, den bekrefter det jeg sier nå. Folk leiter, og de søker etter livsinnhold og mening. De leiter etter svar på sine innerste lengsler. Men det kan være vanskelig å akseptere at det Gud ved Jesus som det svaret. Og det tror jeg også jeg har hørt noe om, at for noen så ble denne opplevelsen alternativ veldig god. Men skrittet å velge det ble for stort. Jeg kan ikke, for jeg har egentlig gitt livet mitt til noe annet. Men Guds rike det største og viktigste flokken av alle, og den alle invitert inn I. Og det ikke som gjester, men som barn som kommer hjem der de egentlig hører hjemme. Og for 3 uker siden så var jeg med Lars og Yngvar i Sentermenigheten I Asker på en lederdag der, og som en del av en konferanse, og jeg synes den hadde et utrolig bra misjonalt preg da. Og jeg tenker at det bekrefter akkurat det samme. Det handler om å nå mennesker og på en måte fortelle dem veien hjem der de kommer ifra. Og gjennom uka her så har det vært denne uka her så har det vært både knutepunkt og jeg vet at på knutepunktet så var det enda en gang 5 nye unger. Om mange var på klubben her på fredag, det vet jeg ikke, men jeg antar at det var mye ungdom her. Så det stadig flere foreldre også som velger å bare være her under knutepunktet. De lar seg utsette for både fellesskapet, men enkel og kraftfull forkynnelse om Jesus. De velger det. Jeg tenker at det gir en opplevelse av noe. Den nærmer seg skritt for skritt, sakte men sikkert, der hun kommer fra, hjem til far. Så vi har mange flokker å ta vare på, og mange enkeltmennesker å ta imot, med kjærlighet og omsorg, og det ble altså nevnt her da, Lars, måten vi møter mennesker på. Men vi, som en del av denne flokken, vi jo en salig blanding av enkeltmennesker med veldig ulik bakgrunn og erfaringer I livet. Og som jeg antydde I innledningen, så vi jo I forandring, men vi kan også velge å åpne oss for forandring. For det kan ofte være et valg, og ta et første skritt, eller åpne døra litt på gløtt, så jeg kan slippe noe godt inn I livet mitt. Rombrevet 8.29. Dem som han på forhånd har vedkjent seg, har han også på forhånd bestemt til å bli formet etter hans sønns bilde, så han skulle være den førstefødte blant mange søsken. 2. Korinterbrev 3.18. Og alle vi ser med udelekket ansikt Herrens herlighet som I et speil, og blir forvandlet til det samme bildet fra herlighet til herlighet, og dette skjer ved Herrens ånd. Vi kan komme nok så skadeskutt inn I livet, og vi kan bli også nok så ødelagt av livet, og sjelen kan ha mange sår, og derfor så tenker vi og føler vi deretter. Men det siste ordet jo ikke sagt for noen av oss. Vi påvirkes av Guds rike, og sakte men sikkert så gjenskapes noe av det som vårt originale jeg. Og gjennom omgang med ordet, I vårt personlige liv, med Jesus hver dag og I omgang med hverandre, så kan vi bli mer og mer hele og helbredet I vår sjel,
men også I vår kropp. Og noen ganger så kan vi komme inn I veldig destruktive flokker. Det tenker jeg opprinnelig har med å søke fellesskap og nærhet og mening. Jeg jobbet ved Kroksrud fengsel I 10-11 år, og der møtte jeg mange av dem. Og jeg husker en spesielt, som kom fra en kriminell motorsykkelklubb, og han satt der samdømt med flere på grunn av et drap. Og som han sa, for meg ble det sånn at det normale ble unormalt, og det unormale ble normalt. Så for han, der han var og kom fra, så ble det, var det ikke, det var helt logisk egentlig, at en torpedo som kom inn I klubben her da, ble drept. Altså det var ikke mer enn rett og rimelig, sånn som han syntes det var den gangen. Men han reorienterte seg mens han satt inne, og han ble et nytt menneske. Det var en ganske sterk historie egentlig. Så på jakt etter samhørighet og tilhold, så kan mange havne I veldig feil flokker. Men noen av dem skal vi ta oss av. Vi formes I møte med mange med andre mennesker, sa han Per her. Og det sant, men vi jo aller mest invitert. Det blir formet av Jesus. Og det bildet som Jesus gir oss, og det som gir meg min egentlig verdig, det som gjør at jeg kan legge vekk skam og mindreverdighet, det som gjør at jeg kan bli trygg på meg selv, trygg på andre mennesker, trygg på at jeg elsket uten forbehold. Og alt dette frelser meg på lang sikt, for det en del av frelsen. Det gjenskaper meg til den jeg egentlig ment å være. Og da skjer det mye fint. Og da skal jeg dele en personlig fortelling, som jeg kan ha sagt det før, men ikke alt, for noe av det helt nytt for meg. Det egentlig en veldig gammel historie, som går langt tilbake I tid, for det begynte egentlig da faren min døde, da jeg var 13. Så når jeg ser tilbake på det, så gikk det egentlig greit for meg. Og jeg mener selv at livet mitt fortsatte bra også, selv om pappa ble borte. Men det var jo veldig mye usagt rundt hans sykdom og død. Og jeg var ikke informert om at døden var ventet. Og jeg var også helt uvitende om at han var døende. Og det ble heller ikke snakket om hverken sorg eller noe annet I etterkant. Men allikevel, så synes jeg liksom med litt frimodighet kan si at jeg har vært et greit menneske etterpå. Helt ordentlig, tror jeg da. At selv om jeg kanskje var preget av det, så har andre kunnet forholde seg til meg på en ganske grei måte. Sånn jeg tror det selv. Selvinsikt vanskelig, men jeg tenker at det min opplevelse av det. Så, 25-30 år senere, og I en setting med andre ledere, så skrev jeg en personlig troshistorie. Og da kom jeg jo veldig fort at jeg var 13 år, og denne fortellingen med pappa. Og da begynte jeg å kjenne på følelser som jeg ikke hadde kjent før. Og jeg følte meg urettferdig behandlet av de voksne rundt meg, og jeg kjente på litt sinne. Alt dette kom da, og så sa jeg det til den gruppa jeg var sammen med. Og så for noen uker siden, og det her det nye for meg, så nevnte jeg denne situasjonen hjemme sammen med Aud og Brita. Og så sier jeg Brita, ja, men du forandret deg etter det, sa. Åh, sa jeg. Jo, du gjorde det. Ja, hvordan, ja, hva da? Jo, du ble mjukere, sa Brita. Ja, det ble jeg. Den fasen der, for 25-30 år etter at pappa døde, den gjorde meg godt, og så forandret det meg. Ikke det fint? Når vi slipper, når ting får et ord, et uttrykk, når vi ærlige på livet vårt, ja, men da slipper vi lyset til. Og det skaper endring, som da blir vi på en måte mer den vi egentlig Da formes vi etter det bildet som Jesus gir oss. Jeg synes det ble veldig sterkt for meg, og jeg ble veldig takknemlig for det. Og for å rydde litt I sjelen og komme litt mer til seg selv, det ganske fint egentlig. Så en dag, da evigheten bryter igjennom, så gjenskapes jo vi til det fullkomne. Og sånn som Jesus ble etter oppstandelsen. Og Jesus og den hellige ånd kalles jo den første frukt av den kommende høst. Altså det prototypen på noe som kommer. Og vi underveis til det. Men mens vi underveis, så vi jo skrøpelige mennesker. Men allikevel så kan vi leve I forandring.
og bli formet etter et bilde som vårt egentlige jeg, sånn som far ser meg. Og det tenker jeg noe av hensikten med flokken, som vi kaller menigheten. Og det viktigste først og fremst å gjøre evangeliet kjent og tilgjengelig i alle den verden vi kan nå og kommunisere i. Og dernest så det å ta vare på de hellige samfunn. Og ta vare på samfunnet å ta vare på hverandre. Og det gjør seg ikke selv om noen skulle ha trodd den tanken. Det gjør seg ikke helt selv. Apostelgjerning 2, vers 42. Trofast holdt de seg til apostlenes lære og til samfunnet, til brødsbrytelsen og til bønnene. Vi har jo noen grunnpilarer som fellesskapet vårt hviler på. De viktige, for både vi og verden rundt oss skrøpelige. Ja, ordet Kristus og ordet om Kristus, det sentralt og den store veiviseren. Brødsbrytelsen den stadige påminnelsen og overgivelsen til frelsens nåde, som et uttrykk som ble brukes kanskje mer i kjerka, men allikevel sannheten om og forståelsen av den nye pakten i Jesus Kristus. Jeg tenker også at nadvern en stadig indre oppvask og indre rengjøring i forhold til loven og den nye pakt. Bønnelivet, det intime livet jeg har med far, hører også med til det samme. Og det hører også med å møtes i et større fellesskap på huset her, som en allerede har vært nevnt på tirsdager, eller i husmenighetene. Og det som skjer her på tirsdagene, det opplever jeg som en skole og en personlig utvikling i å oppøve sanser og nådegaver til felles beste. Og det i aller høyeste grad et trygt forum å dele egne og andre smerte eller utfordringer. Så det bør prøves av alle når det anledning. Det veldig sterkt å dele andres utfordring. Om det mennesker som vi ikke kjenner engang, men som får et navn, et fornavn, da får vi et forhold til det, kjenner på smerten, kjenner på vanskeligheten, og da ber vi bønner som fulle av kjærlighet i Jesu navn, og det tror vi har stor virkning. Alt dette pakkes på en måte inn i begrepet fellesskap eller samfunnet, som apostlenes gjerninger uttrykker det. Så det å høre sammen i en flokk, det veldig sunt. Og det å dele nadvær i den store flokken også topp. Å be sammen og be for hverandre, det helse og sunnhet av ypperste klasse. Ta vare på fellesskapet, så har Per Fugli her. Og flokken, den sterkere enn den ene. Det nok av dem som har tenkt, dette livet har jeg for meg selv. Jeg klarer meg uten dem andre. Men det ikke så mange suksessfortellinger. Forkynneren 4.2. Om en blir overvinnig, kan to holde stand. En tretvinnet tråd ryker ikke så fort. Og fellesskapet har alltid vært en suksessfaktor. Og vi hadde jo ikke overlevd som menneskehet uten å kunne samarbeide, det å bo sammen, være i gruppe, jakte sammen, forsvare seg sammen. Og vi kan bruke fellesskap og flokker til destruktive og unyttige ting. Alt kan misbrukes. Sånn det med alt det gode. Men det ikke det jeg fokuserer på. Samarbeid og fellesskap, det gir alltid suksess. Og fellesskapet, det like så sårbart som vi sårbare. Så derfor skal vi passe nøye på, så vi hverken blir likegyldige eller unødig kritiske. Judas brev, kapittel 1, så skal jeg avslutte med noen skrift for dere. Men dere, mine kjære, må bygge dere selv opp på deres høyhellige tru, og be stadig i den hellige ånd. Hold dere i Guds kjærlighet, mens dere venter på vår Herre Jesu Kristi miskunn, som gir dere evig liv. Dem som tviler skal dere ha barmhjertighet med, andre skal dere redde ved å rive dem ut av ilden, og noen skal dere ta dere av. Men vær varsomme og forsiktige, så dere til og med avskyr kappen som flekka av sanselighet. Han som har makt til å bevare dere fra fall og føre dere fram for sin herlighet, feilfri og jublende. Han, den eneste Gud, vår frelser ved Jesus Kristus, vår Herre, han tilhører ære og majestet, velde og makt, før alle tider, nå og i alle evigheter. Amen, sier Judas. Skal vi tilbe? Det han som har makt til å ta vare på oss.
Det han som har makt til å føre oss framover. Og uansett i hvilken tilstand vi i når vi går over målstreken, så vi å regne som hellige, feilfrie, Guds nåde verdig. Det ingenting som blir brukt imot oss. Det statusen for oss alle. Og det det vi inviterer mennesker inn i. Skadeskutte mennesker, sterke mennesker, svake mennesker. Dem med mye fasade, dem med lite fasade. Noen kan dekke seg bak en fin fasade, mens andre får ikke gjort det, for livet så åpenbart. Men det, vi stiller alle på lik linje. Det Guds nåde som frelser oss. Og det Guds nåde som tar vare på oss. Og det Guds nåde som gir oss verdig, uansett hvem vi Så la oss være hele mennesker. La oss ta vare på flokken. Og sørg for å være en del av den. For Kristus i sum denne flokken. Og det den som i stand til å ta vare på, og ta vare på nye. Takk, far, at du møter oss med denne nåden, og inviterer oss inn i det. Og inviterer alle inn i det. Fra alle slags verdener. Tusen takk, Jesus. Amen.